President, 56 sykepleiere var nylig i streik for å få hevet minstelønnssatsene for Norges dårligst betalte sykepleiere. Streikeuttaket var forsvarlig. Det skapte aldri noen fare for liv og helse, men så varslet NHO Service og Handel lockout av over 500 sykepleiere som umiddelbart ville satt pasienters liv og helse i fare. Dermed ble det tvungen lønnsnemnd fra den borgerlige regjeringen som bestilt av NHO. Lockout er et lovlig virkemiddel, men det kan ikke trumfe de lovene Stortinget har vedtatt. Og loven slår fast at helsetjenester må organiseres slik at de er forsvarlige. NHOs medlemsbedrifter innen helse har et lovpålagt ansvar for å ivareta liv og helse. Og i de aller fleste helsevirksomheter så vil en utestengelse av alle sykepleiere umiddelbart sette pasientenes liv og helse i fare. Så ved å stenge helsepersonellet ute gjennom lockout, så blir NHO etter Rødts vurdering dermed ansvarlige for at medlemsbedriftene i så fall bryter sitt lovpålagte ansvar. Så ser vi også at NHO gikk til dette uforsvarlige skrittet for å tvinge fram en tvungen lønnsnemnd, slik at de kunne unngå at Norges lavest lønte sykepleiere fikk bedre betalt. Det var åpenbart viktigere for NHO å sikre overskuddet til bedriftene sine enn å innfri rettferdige lønnskrav. Mitt spørsmål er følgende. Er Erna Solberg enig i at konsekvensen av en lockout ville vært et brudd på loven, og at NHO dermed ville vært ansvarlig for disse lovbruddene? Og kan denne typen lovbrudd hindres på en annen måte enn gjennom tvungen lønnsnemnd? Statsminister Solberg. President, jeg mener det er alvorlig når en konflikt rammer helsesektoren slik som den gjør i dette tilfellet. Det er partene som har ansvar for å løse den. Det er altså Norsk Sykepleierforbund og NHO Service og Handel som er i konflikt, og jeg mener at det er partene som først og fremst bør løse denne type konflikter. Jeg ønsker at vi i minst mulig grad skal være nødt til å bruke tvungen lønnsnemnd. Men helsetilsynet har det faglige ansvaret for å vurdere konsekvensene av konflikter for pasienter og brukere. Og vi griper altså bare inn i sånne konflikter med tvungen lønnsnemnd når konsekvensene kan true liv og helse. Eller hvis det har store og alvorlige sånn samfunnsmessige konsekvenser. Det var slik at helsetilsynets vurdering av lockout medførte fare for liv og helse. Regjeringen er ikke glad for at ansvaret for å løse konflikter av denne typen blir skjøvet over på regjeringen. Partene burde tatt ansvar og løst konflikten, men vårt ansvar er å ta vare på pasientene og brukerne i denne sammenhengen. Og derfor er det vi også har stoppet denne konflikten med en tvungen lønnsnemnd. Så må partene selv være flinkere til å unngå å komme i en situasjon hvor myndighetene er nødt til å gripe inn. Moxnes. Spørsmålet gjaldt NHOs ansvar for lovbrudd. Norge har fått kritikk for bruken av tvungen lønnsnemnd. Dette er altså tredje gangen på 2,5 år at regjeringen griper inn med tvungen lønnsnemnd. Og vi ser jo at NHO Service for så vidt fikk som bestilt når de altså varslet en lockout. Det saken viser er jo at helsearbeidere i private bedrifter i realiteten egentlig står uten streikerett. Det er bare for arbeidsgiver å varsle lockout, og så blir streiken stanset gjennom en tvungen lønnsnemnd. Det synes vi er uholdbart, men mener Solberg at det egentlig er forsvarlig å la private bedrifter drive helsetjenester for det offentlige når de ansatte i realiteten står uten streikerett og dermed også uten mulighet til å få gjennom rettferdige og viktige krav om å bedre lønns- og arbeidsvilkårene sine? Statsminister Solberg. President, det er partenes ansvar å gjøre forhandlinger. Det er ikke regjeringen som skal gjøre opp en vurdering av det. Det vi skal ta vare på er rettighetene til pasienter og brukere i systemet. Og det er altså slik at jeg har selv vært med på å forvalte loven om tvungen lønnsnemnd tidligere som kommunalminister, den lå der. Og det er dessverre slik at vi både innenfor ulike deler av offentlig sektor og innenfor privat sektor har måttet bruke tvungen lønnsnemnd i helsesektoren på grunn av konsekvensene av konflikter. Moxnes. Spørsmålet gjaldt streikeretten. Det ble heller ikke besvart.
Vi kunne lese i VG forrige uke om sykepleier Oda på Uranienborghjem i Oslo, som drives av den kommersielle aktøren Aleris. Hun tjener 43 000 kroner mindre i året enn kollegaen hennes på kommunens sykehjem. Denne lønnsdumpinga, som også streiken adresserte, er en direkte konsekvens av Høyres anbudspolitikk. Velferdsprofitørene de kutter i personalkostnadene for å vinne anbud og for å tjene seg rike. Og konflikten viser oss hvor langt de er villige til å gå. Altså sette pasienters liv og helse i fare for å slippe å innfri rettferdige krav om høyere minstelønn. Det trengs politiske tiltak mot bedrifter i den helsevesenet som ikke skyr noen midler for å skjerme profitten sin. Vil Solberg være med på krav om at lønns- og arbeidsvilkår hos kommersielle helsebedrifter drevet på offentlig tilskudd ikke kan være dårligere enn i det offentlige? Det kan altså bestemmes politisk gjennom vedtak. Statsminister Solberg. President, for det første så mener jeg at vi som politikere ikke skal gå inn i partene sine saksfremlegg og hvordan de argumenterer for ulike saker og hva som er enighet og uenighet. Jeg har respekt for at partene forhandler, at det eksisterer en fremforhandlet tidligere avtale som man nå har ønsket å gjøre endringer i måten den er utformet på. Det er en lovlig konflikt. Virkemidlene på begge sider av for begge parter er henholdsvis streik og muligheten for lockout. Dette er lovlige virkemidler i den typen arbeidskonflikt fra begge parter. Vi synes det er leit at vi ender opp med å måtte bruke tvungen lønnsnemnd i sånne saker. Så mener jeg at arbeidsgivere må ha muligheten til å forhandle med sine ansatte om lønnen deres, uansett i hvilken sammenheng, altså også innenfor bedrifter som gir anbud til det offentlige. Det ville være unaturlig hvis man ikke skulle ha mulighet til å ha lønnsforhandlinger i den typen bedrifter.